Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny undervisning. I dag så vil jeg fortsette med det samme temaet som vi hadde forrige gang, religiøsitet. Og jeg vil fortsette i dag med å dykke dypere i denne materien, altså hva Bibelen har å si om dette temaet. Og forrige gang så vi på at Bibelen har en hel del å si om hva Gud er ute etter. At Gud er ute etter hjertet vårt. Han er ikke ute etter en hel del forskjellige ofre. Altså i Det gamle testamentet så hadde ikke Gud behag i at folket kom til ham med en hel del brennofre, slaktofre, grødeofre, syndofre. Og alle de ofrene som ble forordnet gjennom Moselov. Disse ofrene var ikke primært sett det Gud var ute etter. Gud var ute etter folkets hjerter, deres hengivenhet til ham. Han var ute etter et folk som tilba ham ifra et overgitt og et hengivent hjerte til ham. Det samme er i Det nye testamentet. Og den nye pakt er faktisk grunnlagt på enda bedre løfter og vilkår enn det den gamle pakt var. Derfor har vi mye bedre forutsetninger, på grunn av Den hellige ånds tjeneste blant annet, til å bli det folket som Gud er ute etter. Og det er faktisk det som er den dypeste hensikt med den nye pakt, at Gud skal skape for seg selv et eiendomsfolk som har iver etter å gjøre gode gjerninger. Titus 2,14. Så Gud er i dag ute etter hjertene våre, et folk som elsker ham av hele sitt hjerte, av hele sin sjel og av all sin forstand. Og Bibelen sier det at kjærlighet til Gud, det har ufattelig mye med vårt forhold til skriften å gjøre. Jesus sier i Johannes 14 og vers 21, han sier der, den som har mine bud og holder dem, han er den som elsker meg. Og den som elsker meg, skal bli elsket av min far, og jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Så her ser vi at Jesus definerer sann tilbedelse, eller sann kjærlighet til Gud, gjennom lydighet til skriften, til Jesu undervisning og hans talte ord. Og videre så sier skriften i vers 22, Judas, ikke Iskariot, sier til ham, Herre, hva er grunnen til at du vil åpenbare deg for oss og ikke for verden? Legg merke til det spørsmålet, kjære venn. For Jesus hadde sagt i vers 21, den som har mine bud og holder dem, han er den som elsker meg. Og den som elsker meg, skal bli elsket av min far. Og jeg skal elske ham, hør nå, og åpenbare meg for ham. Dette er ufattelig sterkt, venner. Herren ønsker å åpenbare seg for sitt folk, men det er betinget av vårt forhold til ham og til hans ord, for han er ordet. Johannes 1,1, i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Og når Jesus svarer på spørsmålet til Judas i vers 23, så sier han dette. Hvis noen elsker meg, vil han holde mitt ord.
Legg merke til det. Derfor er det så ufattelig viktig. Gud er ikke ute etter personer som kommer på gudstjeneste om søndagen og løfter hender og synger lovsanger som ikke, med tekster som ikke er sant og reelt resten av livene våre. Altså de seks resterende dagene i løpet av en uke, så lever vi i konflikt med det vi bekjenner om søndagen. Det er veldig mange kristne som er sånn. Og det, de er religiøse, men de har ikke nødvendigvis opplevd å bli født på ny. Og hvis de har blitt født på ny, så har de blitt lunkne etter hvert og lever på avstand fra Herren. Herren er ute etter vår fulle og hele dedikasjon til ham. Han er ute etter et folk som elsker ham lidenskapelig. Derfor er det Jesus sier dette, at en av de sidene av den kjærlighet Gud ser etter, det er vårt forhold til hans ord. Og videre, om vi lyder ham eller ikke. Og det sa jeg i den forrige undervisningen også. Vi leste i 1. Samuels bok, kapittel 15, og vers 22, der profeten Samuel refset Saul for han sa, er det slakt, for Herren har ikke behag i brennoffer og slaktoffer. Er lydighet bedre, for lydighet er bedre enn offer. Gud er ute etter lydighet, venner. Han var det i den gamle pakt. Han er det i den nye pakt. Han er ute etter et folk som underordner seg Jesus Messias som sin Herre og som sin Frelser. Og vårt forhold til Guds ord viser om vi er underordnet ham eller ikke. Og det viser om vi elsker ham eller ikke. Vers 23. Jesus svarte og sa til ham, hvis noen elsker meg, vil han holde mitt ord. Og min far skal elske ham, og vi skal komme til ham, og vi skal ha vår bolig hos ham. Jeg sier halleluja. Det er et fantastisk løfte Herren gir oss her. Men det er betinget av vårt forhold til Guds ord. Og med det sagt så vil jeg ta deg med til 2. Timoteus brev. Kapittel 3, og vi skal lese fra vers 14. Og vi skal lese ut det kapittelet og de fire første versene av kapittel 4 også. Da sier Paulus til sin tjener Timoteus. Men du, altså du Timoteus, må holde fram i de sannhetene som du har lært og blitt overbevist om. For du vet hvem du har lært dem av. Altså, det Paulus her sier, det er at Timoteus må holde fast på de sannhetene om Gud som han er blitt opplært i. Ikke bare han er blitt opplært i de, men han er blitt fullt ut overbevist at dette er sannhet. Og Paulus sier videre i dette verset at det er Paulus som har lært Timoteus. Og det ser vi også i Det nye testamentet, i Apostelens gjerninger 16, at Timoteus blir frelst gjennom Paulus sin tjeneste. Og derfor kaller Paulus Timoteus andre steder i Det nye testamentet for sin sønn i troen. Han er født gjennom Paulus sin tjeneste. Og han er også opplært som en Herrens disippel av Paulus i bestemte læresannheter om hvem Gud er og hvordan kristen oppførsel skal være. Og så sier han videre i vers 15. Og helt fra barndommen av har du kjent de hellige skrifter som har kraft til å gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus
Jesus, altså Messias, Jesus. Og legg merke til det verset, venner. Her står frelsen beskrevet i framtid. Skriften har kraft til å gjøre oss vis til frelse. Som andre ord, frelse er ikke en engangstransaksjon der du mottar en billett, og så er du klar for himmelen, eller for det evige liv. Nei, frelsen er i Det nye testamentet beskrevet som en vei vi vandrer på, der vi blir forvandlet og gjort mer og mer lik Jesus. Og vårt forhold til Guds ord avgjør om vi når dette målet eller ei. For Guds ord har kraft i seg til å forvandle oss. Derfor sier Paulus i Efeserbrevet kapittel 5 og vers 26 at Jesus ønsker å hellige sin menighet gjennom vannbad i ordet. Rense og hellige sin menighet gjennom vannbadet i ordet. Paulus sier i Romerbrevet 12,2, «Skikk dere ikke lik denne verden, men bli forvandlet ved at deres sinn fornyes, så dere kan prøve hva som er den velbehagelige, fullkomne, hva som er den gode, velbehagelige og fullkomne Guds vilje. Og hvordan blir vi forvandlet i vårt sinn? Jo, ved å lese Guds ord. Ved å la Guds ord få lov til å rense oss og påvirke hvordan vi tenker. Således fornyes sinnet vårt, og Gud åpenbarer seg og sin vilje for oss i tre etapper. Vi erfarer først og fremst at Guds vilje er god, dernest at den er velbehagelig, og til sist at Guds vilje er fullkommen. Dette står i Romerne 12,2. Så Guds ordvenner har kraft til å gjøre oss vis til frelse. Men det som er interessant med dette verset i 2. Timoteus brev 3,15 som vi nå nettopp leste, det er at når Paulus her refererer til skriften, eller de hellige skrifter, så tenker han hovedsakelig på Det gamle testamentet. For på denne tiden når Paulus skrev dette til Timoteus, så hadde vi ikke Det nye testamentet nedskrevet. Det sirkulerte brever som i dag er blitt kanonisert i Bibelen, men det var ikke kanonisert den gangen. Så det Paulus primært sett refererer til her, er Det gamle testamentet. Det gamle testamentet, venner, er like nødvendig, like aktuelt og like matnyttig for oss i dag. Det gamle testamentet har et helt vell av rikdom, innsikt og åpenbarelse å tilby oss som lever den dag i dag. Hele Det gamle testamentet er på et vis en skygge, en haug av bilder og symboler som prefigurerer frelsesverket som ble fullbyrdet gjennom Jesus Messias. Og vi gjør vist i å lese hele Guds ord. Derfor sier Salme 119 og vers 160, hele eller summen av Guds ord er sannhet. Og så sier Paulus her i vers 16 i 2. Timoteus brev, kapittel 3, at hele skriften er innholdet av Gud. Og igjen, jeg må få understreke, det er primært sett Det gamle testamentet han henviser til. Det er Gud som er opprinnelsen, inspirasjonen til de nedskrevne
hellige skrifter. Og skriften er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. Ser du det? Her definerer Paulus hvorfor skriften kan gjøre oss vis til frelse. Fordi skriften er nyttig til lærdom om hvem Gud er, hva Gud ønsker av oss, hva som er hans vilje. Den er nyttig til å overbevise oss og de som enda ikke tror. Den er til rettledning og til opplæring i rettferdighet. For at Guds menneske skal bli satt i stand og godt utrustet til all god gjerning. Selvfølgelig gjelder dette Det nye testamentet også. Men det som var poenget mitt, det var at når Paulus skrev dette, så var ikke Det nye testamentet for det meste skrevet, og i hvert fall ikke kanonisert. Så vi trenger å lese hele Guds ord. Og så sier han videre i kapittel 4, derfor, altså på grunn av det vi har lest, vitner jeg for Gud og Herren Jesus Kristus, som skal dømme levende og døde ved sin åpenbarelse og i sitt rike. Forkynn ordet. Og det kan jeg si til Guds ære, at det er min brann, å forkynne ordet slik det står. Forkynne så langt jeg ser hele Guds råd til frelse. Ikke holde noe tilbake, men legge vederlagsfritt fram Guds ord slik det står skrevet. Jeg må være ærlig og si at jeg har en frykt og en beven når det gjelder dette. Fordi jeg vet at jeg som forkynner Guds ord skal få en strengere dom på dommens dag. Og ikke under noen omstendigheter vil jeg holde tilbake noe som helst, men jeg vil forkynne hele Guds ord slik det står skrevet. Og dette er jo selvsagt Paulus sin formaning til Timoteus. Og han sier videre til Timoteus, vær rede i tide og utide, overbevis, irettesett, forman med all langmodighet og undervisning. Det greske ordet her er didache. Egentlig er det lære. Så forkynnelsen skal inneholde overbevisning. En forkynner skal overbevise hvem Jesus Messias er, hva som er Guds åpenbarte vilje i skriften, hvordan vi kristne skal vandre, og så videre. En forkynner skal irettesette når det er nødvendig, når forsamlingen eller folket er på avveier, så skal forkynneren irettesette. Forkynneren skal formane med all langmodighet og undervisning. En forkynner skal legge ut hele Guds råd til frelse i henhold til det lyset en er blitt gitt. Dette var Guds vilje. Dette er Guds vilje, og dette vil forbli Guds vilje inntil Herren kommer. Derfor er det tragisk at det er ytterst få steder i dag en får solid bibelundervisning, solid forkynnelse fra Guds ord om hvem Gud er, om hva han forventer av oss, hva han ønsker av oss, og hva som er hans åpenbarte vilje for oss. Hør, i vers 3 som vi skal nå lese, så begrunner Paulus
hvorfor han gir denne befalingen til Timoteus i vers 2. Legg merke til det første ordet i dette verset, for. Det er en videre, altså ordet for står der, fordi det er en videre utleggelse av det som allerede har blitt sagt. For den tid kommer, da de ikke skal holde ut den sunne lære. Legg merke til ordet lære igjen. Da har vi lest flere ganger i de versene som vi har lest her i 2. Timoteus brev. For den tid kommer da de ikke skal holde ut den sunne lære, men etter sine egne lyster skal de hoper de seg opp lærere, og det etter hva som klør dem i øret. De skal vende ørene sine bort fra å høre sannheten, og de skal vende seg til eventyr. Alternativ oversettelse her er til myter. Dette er forferdelig alvorlige ord. Og min påstand med full overbevisning er at vi lever midt i den tiden disse skriftstedene refererer til. Vi lever nå i den tid hvor menneskene i forsamlingene ikke lenger holder ut den sunne lære. Og vi lever i den tid hvor den store majoritet av de som kaller seg kristne lytter til lærere som de selv ønsker å lytte til, fordi tilgangen nå er så stor gjennom internett og andre medier vi har tilgjengelig. Og de velger seg ut lærere etter hva som klør dem i øret. Og det som klør i ørene, det som ikke gjør vondt på noen som helst måte, som aldri svir, som aldri utfordrer, som aldri overbeviser og irettesetter og formaner, fører til at en vender ørene bort fra det som er sannhet, og vender seg til eventyr og myter istedenfor. Et forferdelig alvorlig skriftsted. Men dette er sannheten. Dette er det vi lever i dag. Og bare når jeg sier dette som jeg sier nå, så er det helt sikkert noen som kommer til å bli provosert, og som overhodet ikke er enig med meg. Men dette er skriftens ord. La oss se litt på disse versene. Hva er det Paulus prøver å fortelle oss her? Han sier at det skal komme en tid som nevnt, da de ikke skal holde ut den sunne lære. Hva menes med den sunne lære? Vi har allerede sett i disse versene vi leste her i 2. Timoteus brev, blant annet i det første verset vi leste i vers 14, at Timoteus må holde fram i de sannhetene som han har lært og blitt overbevist om, for du vet hvem du har lært dem av. Her nevnes en bestemt læreform, en bestemt sannhet. Og vi så også i kapittel 4 og vers 2, forkynn ordet, vær rede i tide og i utide, overbevis, irettesett, forman med all langmodighet og undervisning. Det siste ordet, undervisning, kan også oversettes med all lære. Så det er en bestemt læreform som er blitt overgitt til de hellige, og dette blir ettertrykkelig bekreftet når vi går til Rombrevet, kapittel 6 og vers 17. Der sier Paulus, men Gud være takk, selv om dere har vært treller under synden, er dere nå av hjertet blitt lydige mot den lærdomsform som dere ble overgitt til,
Jeg merket ordet lærdomsform. Det betyr altså bestemte læresannheter de blitt overgitt til. Bestemte læresannheter som har sitt opphav i Gud, men som blitt åpenbart for hans apostler og profeter, og for en gang for alle blitt overgitt til de hellige. Dette den lære som ikke menigheten i den siste tid vil holde ut. Det som ble forkynt av apostlene og profetene og de første kristne. La meg gi et eksempel på noen av disse læresannhetene. Hvis du går til Hebreerbrevet, kapittel 6. Der sier hvis du leser i kapittel 5 først og vers 12, Hebreerbrevet kapittel 5 og vers 12. For selv om dere på denne tiden burde vært lærere, trenger dere igjen at noen lærer dere hva som de første grunnsannhetene i Guds ord. Og dere blitt slike som trenger melk og ikke fast føde. Så her legg merke til de første grunnsannhetene i Guds ord. Og så hopper vi ned til kapittel 6 og vers 1. I det vi nå lar den mer grunnleggende læren om Kristus ligge, om Messias ligge. Dette en annen måte å beskrive de første grunnsannhetene i Guds ord. Og så hvis vi leser videre i vers 6, så defineres disse grunnsannhetene til frelse for oss. Det er 6 bestemte læresetninger. Han sier å ikke igjen legge grunnvollen med omvendelse fra døde gjerninger. Det er 1. Tro på Gud. Det er 2. Med lære om dåp. Det er 3. Og her vil jeg bare påpeke at her står dåp i flertall på grunnteksten. Håndspåleggelse. Det er 4. Om de dødes oppstandelse. Det er 5. Og om evig dom. 6 sannheter som beskrives som grunnleggende. Som en grunnleggende lære om Kristus og Messias. Og det interessante, det at veldig mange av disse tingene som står beskrevet her, ikke undervises og forkynnes i det hele tatt. Hvor den menighet i dag som forkynner tydelig om nødvendigheten av å omvende seg? Der er de som gjør det, ikke misforstå meg, og takk Gud for hver menighet og for hver forkynner som forkynner fortsatt omvendelse. Ikke misforstå meg, men poenget mitt at det er et mindretall av de som gjør det. Fordi vi har i dag en falsk nådesforkynnelse i våre menigheter. Der folk ikke settes på valg. Der folk ikke oppfordres og formanes til å forlate synden og vende synden ryggen og vende seg til Gud. Hvor ofte hører du forkynnelse om nødvendigheten av å bli døpt? Jesus sa den som tror og blir døpt skal bli frelst. Nødvendigheten av å motta åndsdåpen. Åndsdåpen er utrustningen til nytt liv. Den er også kraften til tjeneste, til å være Herrens vitne i denne nåværende tidsalder. Men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner
i Jerusalem, Judea, Samaria og like til jordens ender, sa Jesus til disiplene i Apostlenes gjerninger 1:8. Og dette er bare grunnleggende sannheter, som i skriften blir karakterisert som bestemte læresannheter. Og nå kan vi gå tilbake til 2. Timoteus brev. Vi ser at skriften viser klart og tydelig at det var visse bestemte læresannheter som ble forkynt blant de første kristne. Og her i 2. Timoteus brev kapittel 4 og vers 3, så sier Paulus, eller så advarer Paulus om at det skal komme en tid hvor de ikke skal holde ut den sunne lære. Og det er nøyaktig det som nå skjer. Og hvis du går til 1. Timoteus brev, kapittel 4 og vers 13, så sier Paulus til Timoteus, ta vare på opplesningen av skriften, formaningen og læren inntil jeg kommer. Ser du det? Og i vers 16, gi nøye akt på deg selv og på læren. Dette var superviktig for de første kristne. For det du tror på definerer hvilken ånd du er av. Det er bare sånn det er. Og så sier han videre, bli ved i det, altså i læren. For når du gjør det, skal du frelse både deg selv og dem som hører deg. Ser du så viktig Guds ord er? Og læren ifra Guds ord om de forskjellige temaer. Men nå lever vi i en tid, venner, hvor menigheten ikke lenger holder ut den sunne lære. Men etter sine egne lyster så hoper vi oss opp lærere etter hva som klør oss i øret. Og hva er det med disse lærerne som er så særskilt? Hva er det som er så forførende? Hvis du igjen går til 1. Timoteus brev kapittel 4 og vers 1, så sier Paulus, ånden sier, legg merke til det, ikke Paulus, men ånden, den hellige ånd, sier uttrykkelig at i de siste tider skal noen forlate troen. Og troen er en annen måte å beskrive det som vi har sett på, disse bestemte læresetninger. Altså, i dag så er det mange som sier, ja, jeg tror at Jesus døde på korset. Jeg tror at han er Guds sønn. Og de kommer på gudstjenester og sånt. Men det er ingen synlig frukt av det de resterende 6 dagene i uken. De har ingen som helst forhold til Guds ord. Og til det Guds ord lærer. Og jeg vil påstå at det er mange slags definisjoner av hva tro er. Men det er bare en bibelsk definisjon av hva tro er for noe. Og den kalles her troen i entall. Vi trenger alle å ransake oss selv og prøve etter om vi har del i troen. Ikke i hvilken som helst tro om hvem Jesus er og hva Guds ord lærer, men om vi har del i troen. Ånden sier uttrykkelig at i de siste tider skal noen forlate troen. Og det er den andre tingen jeg vil påpeke. Du kan ikke forlate noe som du ikke har hatt del i. Så dette er kristne som skal forlate troen. For de holder ikke lenger ut den sunne lære,
Så det kommer en ny definisjon av hva kristendom og hva tro er for noe. Og de vender sin oppmerksomhet mot forførende ånder og demoners læresetninger. Her ser vi inspirasjon bak disse lærerne som forkynner det som klør i øret. Det er demoner og forførende åndsmakter som er i virksomhet. Og disse læresetningene har sitt opphav i demoner. Disse eventyrene, disse mytene som en skal vende seg til i de siste dager. Dette er forferdelig alvorlig, og så lite er sagt og blir sagt om dette temaet. Men så er det så mye som står skrevet om dette temaet i Det nye testamentet. Så mange advarsler til oss som lever i denne tid. Ånden sier uttrykkelig at i de siste tider skal noen forlate troen og vende sin oppmerksomhet mot forførende ånder og demoners læresetninger. Så her forklarer Paulus oss at det der er åndsmakter, forførende ånder, demoner som kommer med læresetninger som gjør at folket vender seg bort fra den sunne lære og lytter til det som klør i øret, som er forførisk og demoners læresetninger, som er eventyr og myter. Og hvis du går til 2. Tessalonikerbrev, kapittel 2, vers 3, der sier Paulus, la ingen forføre dere på noen måte. Hvem er ingen? Jo, det er forkynnere, lærere. Om de kommer til oss med en profeti, eller med en undervisning, en lære, eller hva den måtte være, la ingen forføre dere på noen måte. Og dette her er jo selvsagt sagt i en spesiell kontekst, men likevel så kan vi ta til oss den setningen. La ingen forføre dere på noen måte. For den dagen, altså Herrens gjenkomst, kommer ikke uten at frafallet først er kommet. Og syndens menneske er blitt åpenbart fortapelsens sønn. Syndens menneske, fortapelsens sønn, det er to ulike titler på den ene og samme personen som vi kjenner som antikrist. Før Herrens dag så skal to ting skje. Det skal komme et stort frafall blant kristne, og så skal antikrist stå frem, og så skal Herrens dag komme. Det er det dette verset her sier. Men det jeg vil fokusere på, det er det som nevnes av Paulus om frafallet som først skal komme. Og ordet frafall på grunnteksten er apostasia. Det er kun brukt ett sted i Det nye testamentet, og det er i Apostlenes gjerninger 21, når Paulus står framfor folkemengden i Jerusalem og blir beskyldt for å ha forkynt til frafall fra Moselov. Og så er det brukt her i 2. Tessalonikerbrev kapittel 2, vers 3. Så med andre ord, det er et ord som beskriver et frafall fra bestemte læresannheter om Gud. Åpenbarte sannheter om hvem Gud er og hva hans vilje for oss er. Dette frafallet lever vi midt i nå. Der menneskene ikke lenger holder ut den sunne lære. Der de lytter til lærere etter hva som klør dem i øret. Som har forførende ånder og demoner som inspirasjon. Dette er superalvorlig. Men dette er også realiteten. Og hvis du går til 2. Timoteus brev igjen, kapittel 3. Og fra vers 1 så skal vi lese til og med vers 5. Og først skal vi fokusere på de fire første versene her. Dette er frukten av det frafallet som skal komme i endens tid, som vi lever midt i nå. Dette er frukten av at menneskene ikke lenger holder ut den sunne lære.
Dette er frukten av at en lytter til lærere som en hoper seg opp etter sine egne lyster, etter hva som klør dem i øret. Hør! Her sier Paulus, men vit dette, at i de siste dager skal det komme harde tider. For da skal menneskene være slike som elsker seg selv. Elsker penger, skryter, er stolte, spotter, er ulydige mot foreldre, er utakknemlige, vanhellige, uten naturlig kjærlighet, utilgivende, baktalere, slike som er uten selvtukt, brutale, slike som er uten kjærlighet til det gode, forrædere, framfusende, oppblåste og slike som elsker lysten høyere enn de elsker Gud. Nå er dette selvfølgelig sant om verdens barn i vår tid, for verdens barn også har et moralsk frafall. Før var verdens barn mer moralsk enn det de er i dag. Fordi at hele verden er rammet av lovløshet. Men det er ikke dette Paulus primært sett har i tankene når han sier dette. Dette er ikke en referanse primært sett til verdens barn. Og det vet vi på grunn av siste delen av vers 4 og på grunn av vers 5 som vi skal lese etterpå. Men hvis du ser i siste del av vers 4, så står det slike som elsker lysten høyere enn de elsker Gud. I disse versene, vers 2, 3 og 4, så nevnes det 18 synder. Moral decays of the end times, som vi sier på engelsk. Moralsk forråtnelse i endetiden. Og rotårsaken til disse syndene, det var menneskene elsker. De elsker seg selv, de elsker penger, og de elsker lysten høyere enn de elsker Gud. Og det er nøyaktig slik det er i dag. Og du kan se, når du sitter med Guds ord selv, på disse andre syndene som nevnes i disse skriftstedene, for de vokser ut ifra hva menneskene elsker. Seg selv og penger og lysten høyere enn de elsker Gud. Hvis du går til vers 5 nå, hør her hva Paulus sier. De, altså disse som er blitt beskrevet i disse foregående versene, har en ytre form for Guds frykt. Men fornekter dens kraft, og slike skal du vende deg bort fra. Her ser vi religiøsiteten som oppstår i frafallet i endens tid. Mennesker som bekjenner seg som kristne, som opptrer som kristne, oppfører seg tilsynelatende som kristne. Men det er ikke sant. Det er ikke reelt i det indre mennesket. Det er en ytre form for Guds frykt. Det er en fasade. Det er et skuespill. Det er det som Jesus refset når han vandret på jorden som hykleri. Som skuespill. Dere hyklere, sa han igjen. Og igjen, til det religiøse establishmentet på sin tid. Han hatet hykleri. Legg merke til hvordan hykleriet her defineres i vers 5. De fornekter Guds fryktens kraft. Kraften til hva? Jo, til å forvandle oss mennesker, som vi har sett på oss her i de foregående versene. Det var Gud ute etter, et folk som blir forvandlet gjennom kraften i blodet, Jesu blod, gjennom kraften i den hellige ånd,
av kraften i Guds ord gjennom vannbadet i ordet, som produserer Guds frykt, som gjør oss til alt annet enn det som ble nevnt i disse versene, disse 18 syndene som vi leste opp. Her ble vi formant til å holde oss borte fra slike folk. Venner, vi trenger en dyptgripende vekkelse blant troens folk. Vi trenger å omvende oss og vende tilbake til sann levende kristendom. Jeg har lyst til å bare lese jeg har lyst til å lese fra Valdresprofetien. Jeg skal bare lese den ene bolken som omhandler kristne i endens tid. Og for du som ikke har hørt denne profetien, så var dette en profeti som en Gunnhild Smehus, tror jeg hun het, fikk. Hun var fra Valdres, og hun fikk den på, jeg lurer på om det var i 68. Og hun overrakk denne profetien til Emanuel Minos, som senere har brakt den frem. Og lest den opp i kristen kontekst. Hør hva denne damen så om kristenheten i endens tid. Det kommer til å oppstå en lunken holdning uten sidestykke blant kristenfolket. Et frafall fra sann og levende kristendom blant de kristne. Dette er nøyaktig det vi har sett på her i Guds ord. Et frafall som fører til en fasade, et skuespill, et hykleri, religiøsitet. Det er ikke det at folk ikke bekjenner seg som kristne eller oppfører seg som kristne, men det er et frafall fra sann kristendom, fra levende kristendom. Bemerk deg det. Og det er nøyaktig det Nye Testamentet beskriver. Kristne kommer ikke til å være åpne for ransakende forkynnelse like før Jesus kommer igjen. Det var det Paulus sa. For den tid kommer da de ikke lenger skal holde ut den sunne lære. Og så definerer denne damen det i det synet hun fikk. De vil ikke som før i tiden høre om synd og nåde, lov og evangelium, bot og bedring. I stedet kommer det et surrogat. Se, det er helt i tråd med Guds ord. Og surrogatet så vi på i sted. I stedet for å høre og følge den sunne lære, så vil de etter sine egne lyster hope seg opp lære etter hva som klør dem i øret, og vende seg bort ifra sannheten til eventyr, til myter. Og her beskriver hun også det samme. Surrogatet beskrives slik. Det gjelder å bli vellykket. Det gjelder framgang. Det gjelder materielle goder, ting som Gud aldri har lovet oss på denne måten. Kirker, bedehus og frikirkelokaler ble mer og mer tomme. I stedet for den forkynnelse som vi har vært vant til gjennom generasjoner som må ta sitt kors opp og følge Jesus, var det underholdning, kunst og kultur som overtok kirker, bedehus og lokaler der hvor det skulle være vekkelse, nød og botsmøte. Nøyaktig slik er det i dag. I våre møter i dag, så, ikke alle steder selvfølgelig, men de fleste steder, så er det mer fokus på underholdning, på kunst og kultur, enn det som faktisk dypest sett betyr noe. At sjeler får møte Jesus, at vi opplever vekkelse, at Gud kommer ned og møter sitt folk, og at Guds rike vokser ved at sjeler frelses. Jeg vil lese det igjen. I stedet for den forkynnelse som vi har vært vant til gjennom generasjoner som må ta sitt kors opp og følge Jesus, var det underholdning, kunst og kultur som overtok kirka. Bedehus og lokaler der hvor det skulle være vekkelse, nød og botsmøte.
Dette kommer til å skje i sterk grad like før Jesus kommer igjen, og ulykker bryter løs over oss, og folk kommer til å sove i sin ånd. Venner, den store majoritet av dem som bekjenner seg som kristne, de sover i sin ånd. Og jeg mener ikke å sitte her på min høye hest, og jeg mener ikke at jeg er bedre enn noen. Jeg sitter ikke her på min høye hest og ser ned på noen. Men i mitt hjerte så har jeg nød. Nød etter at vi kristne skal våkne opp. At vi skal omvende oss. At vi skal vende tilbake til sann og levende kristendom. Tilbake til den sunne lære, den sunne forkynnelsen. Det er nøden som jeg har i mitt hjerte. Jeg lengter etter å se at vi får oppleve vekkelse, at Gud stiger ned og rører ved oss. Hvis du som hører på dette, og blir grepet i ditt hjerte av dette, begynn å be om at Gud må vekke opp sitt folk, at Gud må bevege seg, at Gud må utøse sin ånd, at Gud igjen må frelse. Og spre dette videre, og be om at Gud skal bruke dette som er blitt sagt i denne videoen, til å vekke opp mange, til å begynne å be, og til å omvende seg, og vende tilbake til Gud av hele sitt hjerte. Venner, dette er grunnen til at vi trenger å bli fridd ut ifra religiøsitet, ut ifra fasade og skuespillskristendom, og bli grepet av den hellige ånd i våre hjerter, forelsket til Jesus, dedikert og hengiven til ham. For det er den eneste måten vi kan ha suksess og fremgang på, når den hellige ånd får flyte fritt gjennom et kar som elsker Jesus og som er overgitt ham. Vi trenger å bli utfridd for dette, og vi trenger vekkelse. Så spre dette, du som hører på. Lik videoen. Abonner gjerne på kanalen. Og spre dette videre. For vi trenger vekkelse. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Far, jeg ber helt avslutningsvis at du, Herre, skal røre ved dem som lytter til dette. Jeg ber Gud at du skal berøre hjertene deres. Jeg ber om at du skal vekke opp mange, Herre, som begynner å be som aldri før, som blir fylt av den hellige ånds nød og desperasjon for vekkelse og for åndsutgytelse. Jeg ber, Herre, om at du skal åpne øynene på mange, og at du skal begynne å bevege deg iblant ditt sanne folk, og forberede den innhøstning som vi vet ifra ditt ord at skal komme. Vekk oss opp, Herre. Vekk oss opp, Gud. Og gi oss sann nød for våre medmennesker som ikke kjenner deg. Herre, jeg ber for Jesu navns skyld. La den hellige ånd bevege seg. La den hellige ånd berøre våre hjerter. Og gjøre sitt verk for å herliggjøre Jesus og vekke opp hans brud som sover i sin ånd. Gjør det, Gud, for ditt navns skyld. Jeg ber. Amen.